Jeg har med meg Morten Gudvin, professor på Universitetet I Agder. Morten, du jo veldig god på dette med kunstig intelligens, men jeg synes det veldig mange ord der ute som for, hvertfall for mange henger litt I lufta. Altså kunstig intelligens, for meg liksom litt sånn paraply. Men så har vi har ord som neurale nettverk, maskinlæring, språkmodeller og generell intelligens. Det der var mye på en gang, men kan du forklare oss hva disse tingene? Ja, det må vi forsøke. Så det helt riktig at kunstig intelligens en paraplybetegnelse på veldig mye. Og som vi har snakket om før, så det da maskinene oppfører seg intelligent, eller dataprogrammene oppfører seg intelligent. Det kunstig intelligens. Og så finnes det enormt mange teknikker for å få til kunstig intelligens. Algoritmer kaller vi det ofte. Og nevrale nettverk en av disse teknikkene som får kunstig intelligens til å bli virkelig, virkelig intelligent. Det finnes det ikke sånn statistikkbasert og matematikkbasert og så videre. Nevrale nettverk inspirert fra vår egen menneskehjerne. Så der var det noen forskere på 50- og 60-tallet som tenkte at hvis vi virkelig skal få datamaskinen til å bli ordentlig smart, så må vi jo etterligne det eneste vi vet som smart. Jo, det jo hjernen vår. Den består av en rekke nerveceller, som kalles nevroner, og disse nervecellene koblet sammen med andre nerveceller milliarder av ganger, og disse koblingene kalles synapser, og så det noe biokemisk som gjør at noen nerver blir skudd på, noen nerver blir skudd av. Så når jeg sitter og ser på kamera her, eller jeg lærer et nytt språk, eller bruker hjernen min på en annen måte, så oppdateres noen av nervecellene mine, noen blir aktivert, og noen blir deaktivert. Og så det veldig mye avansert som skjer I hjernen utenom det, men det den prosessen som vi forsøker å etterligne I det vi kaller nevrale nettverk. Vi prøver å late som vi lager en hjerne, ikke med biologiske nevroner på noen som helst måte, men med matematikk og statistikk. Så vi bygger det opp med dataprogrammer, og så sier vi da at her har vi en rekke nerver, et nettverk av nerver, eller et nevralt nettverk. Veldig mye av det som I praksis fungerer av kunstig intelligens, sånn som å kjenne igjen et menneske på Facebook, åpne telefonen din med ansiktsgjenkjenning, eller snakke med Siri eller ChatGPT, det det nevrale nettverk som får til. Nevrale nettverk ikke den eneste kunstig intelligensen, men den som virkelig, virkelig fungerer. Og den av kunstig intelligensene som viser seg å bli enormt mye bedre med å dytte inn massive mengder data, og massive mengder treningskraft, og uten at vi ser noen egentlig begrensning. Så det nevrale nettverk. Og da vi ikke på det som kalles generell intelligens, for generell intelligens når disse dataprogrammene, kunstig intelligensene, blir så smarte som oss mennesker. Altså den klarer å gjøre alt det vi mennesker kan. I dag så intelligensen det vi kaller smal. Det betyr at et dataprogram, sånn som AlphaGo, kan bare spille Go, ikke sant? Som et brettspill. Eller en type kalkulator kan bare gjøre en beregning, kan plutselig ikke gjøre noe helt nytt. Eller en språkmodell, som ChatGPT, kan bare snakke. Og så viser det seg da at ChatGPT har liksom utfordret den tanken litt, for ChatGPT kan gjøre veldig mye, ikke sant? Den kan tegne, og den kan lage vitser, og den kan gjøre analyse og så videre. Men til syvende og sist så det da en kunstig intelligens som genererer og gjetter neste ord I en så lang sekvens, et nevralt nettverk som gjør dette, og da sier vi at den veldig smal. Så I en hypotetisk fremtidsscenario, hvor dataprogrammene blir like smarte som oss, og kanskje til og med enda smartere enn oss, så gir vi den hedersbetegnelsen generell kunstig intelligens. Der vi langt unna I dag. Men det store målet for alle som jobber med kunstig intelligens, fra meg til mye viktigere mennesker, eller til Elon Musk, å få til denne generelle kunstig intelligensen, sånn at vi får roboter som kan gjøre alt det vi kan, fra å gjøre oppvasken til å skrive masteroppgavene for oss perfekt. Og så kommer jo I november 2022, så kommer jo språkmodellene til oss allmennheten. Jeg vet at du hadde holdt på med det lenge, men så kom språkmodellene og skrudde opp ned på norsk undervisning. Mm. Hvis du skal forklare litt for dummies da, hva en språkmodell? Ja, en språkmodell en type nevralt nettverk. Det en kunstig intelligens som ferdig opptrent. Og den bygget kun for å behandle språk, eller holde en samtale. Så
ChatGPT, som den mest kjente av veldig mange språkmodeller, bygget sånn at den først trenes på å finne et ord som forsvunnet, og så dytter man inn menneskelig feedback. Det kalles reinforcement learning with human feedback, altså tilbakeforsterkning med menneskelig feedback. Og det den egentlig gjør at den først har trent seg opp litt, og så ber den mennesket rangere svarene på det som kommer ut, og så lærer den av mennesket. Det var en kvalitetssikringsprosess egentlig da, når mennesket inne og sier om dette et godt svar eller et dårlig svar. Helt riktig. Og det jo da først gjort i treningsprosessen av mange, blant annet noen litt dårlig betalte folk fra India og andre steder, men så gjøres det hele tiden av oss. Folk har sikkert lagt merke til at noen gang kan man gi den tommel ned på ChatGPT, og da sier vi egentlig at her, dette burde du ikke gjort. Du burde trent på en annen måte, og det litt grann som, sånn som vi forteller våre barn når vi underviser til de, eller vi trener opp hunden, ikke sant? Vi sier flink hund eller slem hund. Og så er det selvfølgelig, formulerer vi oss litt penere når vi snakker med mennesker, men det i prinsippet det samme vi sier, rett eller galt. Og så skal den da prøve å hele tiden lete til disse tommelen opp, som den virkelig ønsker. Men betyr det at vi med på å lære opp språkmodellen når vi trykker tommel opp eller tommel ned? Det vi definitivt. Ikke bare vi med på å trene den når vi gir tommel opp eller tommel ned, men vi med på den hver gang vi stiller et spørsmål, eller kanskje man putter inn en lenke til en ekstern ressurs, eller vi kanskje stiller et oppfølgingsspørsmål til et spørsmål fordi man ikke helt var fornøyd med svaret første gang. Alt dette her dyttes inn som data til OpenAI som leverer denne ChatGPT-tjenesten, og til syvende og sist så bruker OpenAI den dataen til å lage en enda bedre kunstig intelligens for oss. Det egentlig litt betenkelig, for vi bruker den, og til og med kan vi betale for den, denne ChatGPT-tjenesten koster penger, og så det OpenAI-firmaet som tjener på dataen vi gir fra oss. Så vi gir fra oss data, og vi betaler, og så ser all gevinsten på et annet sted enn hos oss i Norge. Men det to scenarier jeg tenker på. Det ene at det en innovatør som holder på å finne opp noe som jeg kan tjene mye penger på. Ja. Kan jeg da risikere at når jeg tar den gode ideen min inn i ChatGPT for å gjøre den enda smartere, at ChatGPT på en måte stjæler eller lærer min gode idé og lærer den videre bort til andre? Så i prinsippet så kan den det. Det flere begrensninger som OpenAI har lagt inn som gjør at dette ikke skal være mulig i praksis. Og det betyr jo for eksempel at det skal ikke være mulig å si sånn, ja, jeg Magnus Nord, jeg bor der og der, kan du hjelpe meg med et eller annet? For da skal den komme til egne regler som skal prøve å stoppe dette. Vi vet at dette ikke perfekt, og vi har sett flere eksempler, ikke fra ChatGPT, men fra noe som heter Copilot, som en konkurrerende kunstig intelligens, hvor bedrifter har sagt at, jo, jeg bare mot konkurrentens bedrift, og jeg holder på å lage en nettside. Hvordan vil det typisk en sånn kode se ut? Og så får man ut nøyaktig det motstanderen har dyttet inn. Hvis man betaler for GPT, så forteller OpenAI at de ikke samler inn dataene fra deg. Det en del av tjenesten du gir fra deg. Du betaler for ikke flere data, men har du gratis versjonen, så måten OpenAI tjener penger på at de henter den dataene fra deg. Da svarer du egentlig på det neste spørsmålet mitt også, men jeg må være helt sikker. Altså, i Norge så jo dette med personvern og forhold til spesielt elever veldig strengt. Ja. Så når en kommune kjøper en versjon av for eksempel ChatGPT 3,5 og har avtale med produsenten, kan vi da være helt sikre på at elevens personvern trygg? Med versjon 3,5 så kan vi ikke det, for det den gratis versjonen. Men hvis de går med en enterprise-utgave, altså gjør en avtale og en databehandleravtale med Microsoft for eksempel, så kan man være helt sikker på det. For da det på samme måte som å bruke Teams. Ikke sant? Da sier vi at nå har vi en avtale hvor dataen havner, og nå det da Microsoft som med og støtter opp under den norske personvernsforordringen. Men bruker du bare gratis, går du på chat.openai.com, eller i hvert fall gå på ChatGPT's nettside, gratisversjonen, så det definitivt ikke personvernsikkert. Men sånn som KI-osloskolen.no, AI-randabeiskolen.no, det GDPR-compliant løsninger. Ja, åpenbart. Ja. Jeg tenker, for personvern enormt viktig i kunstig intelligensverden, og vi må trå varsomt når vi bruker kunstig intelligens med de veldig personlige dataene for våre studenter.